Sikkerhet er det viktigste når man skal ferdes i en så ustabil farkost som en kajak. Derfor får kursdeltakerne først prøve seg innendørs i basseng. Man får respekt for det, for det er mye som kan gå galt, og her er jo det meste gått galt her forløpig. For Hvor viktig er det å prøve seg på sånt i et basseng før man legger ut på de store bølgene blå? Jeg mener jo at det er en forutsetning. Altså det å kunne ikke bare gjennomføre sånn kurs og der her, men at man repeterer og gjentar ting hele tiden, det er helt avgjørende. Helgeland Padleklubb har oppimot 80 medlemmer og arrangerer turer hver måned. Kajakpadling handler om trim og naturopplevelser, og for mange av kursdeltakerne blir det her første gangen med salt vann under kajaken. Jeg er litt spent hvordan det går når vi nå skal ut på sjøen og padle for første gang i havet. Ja, du har aldri gjort det her før? Nei, det er første gangen. Foruten padleteknikker og øvelser i å assistere andre, så slipper de ikke unna det kalde fjordvannet. Kameratredning er noe alle må beherske etter dette kurset. Det var så kaldt. Det var det eneste man tenkte på hele tiden. Helst ikke snu rundt sånn at man må gå ut i havet. Så nå føler du deg tryggere når du skal ut i kajak på egen hånd? Trygge i hvert fall, men ikke trygt nok for å gå alene på tur.